jeg vet dere har savnet denne serien her. Mitt navn Fredrik, og velkommen til min kanal. I dag så er vi tilbake med det her er det sykeste jeg har sett. En serie hvor vi tar og reagerer på sykeklipp. Så nå er jeg supergira, jeg en superpump på det her. Så da tør vi bare å kjøre på. Som alltid så har jeg plukket ut to fantastiske syke klipp forhåpentligvis. Og nå starter vi med det første klippet. Det skjer som man her skal hoppe i strikk. Lurer veldig mye på hvordan det her kommer til å gå. Jeg tror det kommer til å bli rett og slett en nær dødsopplevelse. Vi får ta og se på det her nå. Han hopper, og han detter rett ned. Og han treffer pannet. Han treffer seriøst vannet og blir liggende i vannet. Hva som skjedde der? Røyk strikken. Hva som skjedde? Jeg aner ikke. Men jeg tror det i alle fall gikk bra med han. Det var ikke bare skjedd hunden her. Herregud, han skal sikkert være like Spider-Man og klatre inn over veggen. Ellers så kommer han seg rett og slett ikke ut. Og skjedd der, han begynner med å klatre ut. Begynner opp der og bare leker Spider-Man selv på å redde den der hunden her. Utrolig bra i alle fall at de har sånne folk som kan hjelpe dem som prøver å leke superhelter hans hverdagen. Men det ser vel egentlig ut som at hun har satt seg fast og er på vei nedover. Men det var så redde han, så det er kjempebra. Se der da, der går det. Å, fytti katta! Der gikk det nedover, vet du. Han skulle sikkert prøve å komme seg nedover og klatre nedover. Men så begynte jeg å rase en god del steiner, og så ble han med og bare datt bakover. Oi, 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 så stein nummer to der også. Herregud, det er ikke måte på heller, vet du. Steike, se dere der. Jeg tror ikke de hadde forventet det i det hele tatt. Og nå, yes, vi er tilbake opp lufta. Utrolig nervepiene, må jeg si. Så her da, de virkelig tørre å helpe og leke sånn dere der. Det er helt sjukt, spør du meg. Altså, har du ikke noen gang, hvis noen har spurt meg, Halla Fredrik, har du lyst til å bli med opp i fallskjermhopping? Her kommer jeg til å si, glem meg, snakkes. Så ingen kjente i alle fall å klare meg til å få meg opp i en sånn her, altså. Det skjer ikke. Jeg har aldri i mitt liv at jeg kjente å komme opp der her. Der han og tarne tok jeg en fallskjermen, eller? Var det et uheld, eller hva var greia? Får den av, da? Reservefallskjermen. Går der, gjør den ikke det? Og der, vet du. Ok, herregud, han tok i fallskjermen hans. Stikk opp igjen, og rett i vannet. Herregud, det er første gangen det ble noen gang testet, eller? Det er nettopp bare rett i vannet. Å, stikke. Jeg trodde ikke det skulle være lov en gang heller at det skulle skje sånn her. RMG News, når jeg var slått på nyhetskanalen. Hun der, oi, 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 oho, for en fart. Og der stoppet av treet. Herregud, tenk hvis det treet der ikke har vært her, da har det sikkert vært en dødsulykke. Jeg aner ikke, men herregud, hun brakk sikkert noe av for stua. I don't know, men nå skjønner jeg i alle fall et helikopter som skal prøve, eller som skal redde. Det var ikke bare det, vet du. Å, herregud, nei, vet du, jeg vil nesten ikke se på det der. Det der har jeg vært, skulle du si, vært vittne til, men jeg har skjedd en sånn her. Så der, der røyker han. Det der er ikke kult i hele tatt. Jeg har skjedd en sånn her på Tivoli når jeg var i Spania. Det der synes jeg ser bare nervig. Det der synes jeg ser bare helt forferdelig ut, for å være ærlig. Se der da, nå er det noen hoppere igjen som går med fallskjerm og rett inn i veggen. En sånn der lignende klipp, sånn der. Ikke akkurat klippet her, men en lignende har vi sett før. Og han der deiser jo rett ned i bakken, eller i fjellveggen. Hopper rett ned. Oi, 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 oi. Forhåpentligvis sånn igjen trygt. Jeg vet ikke, det ser ut som det er veldig fatalt. Da må vi se litt igjen her nå. Går det bra med han? Han landet skikkelig nok her. Jeg tror han er skikkelig lille allerede der. Jeg vet ikke, men herregud, det er så farlig ut. Og der vet du, det her har vi jo skjedd før, selvfølgelig. Jeg mener i hvert fall har vi skjedd før, eller så har vi skjedd det lignende igjen. At den, ja. Jeg tror jeg har skjedd den før. Jeg tror et eller annet skulle ta og leke i skjeisen. Og så plutselig endte med at det ble hengende og datt ned til slutt. Og han skadet vel, brakk vel benet, tror jeg, for det andre klippet har skjedd. Dette har jeg ikke skjedd før også. Polaris, jeg digger sånne snøskuderklipp egentlig, for det er så sykt vilt å se på. Det er så energisk. Jeg får så mye energi og får så mye. What? Det er snøske der da, det var snøske der da. Jeg trodde seriøst det var en fond, en sånn dyp fond som lå der. Men det var det ikke, det var kanskje noe verre å se der da. Hva som skjer nå, jeg aner ikke. Det var litt, ok, den stoppet der da. Men herregud, Jesus Kristus på det hele korset i Jerusalem. Det der var jo utrolig nervepirrende, men utrolig morsomt å se på også. Veldig, veldig mange gode klipp i denne videoen her. Utrolig fett. Da tar vi i alle fall og kjører på med klipp nummer to. Og jeg gleder meg utrolig masse til å se det klippet her. Så da, eneste for meg å klippe på play. Det skal jeg gjøre nå. Bam! Og da starter vi. Nå, folkens, nå er vi i Russia. Vi er i Russland. Vi er på VM. Car Crash Compilation. Så her handler det bare om biler. Det er utrolig sykt å se på hva folk er i trafikken. Ok, men nå skal vi se her nå. 2, 3. Nei, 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 det her går ikke bra. Det går bra. Nei, vent, nei. Kødde du med meg?
Herregud, går det an til å være med henne, eller? Herregud, sier jeg bare. Det der, vet du, jeg er nesten målløs av å se på det der klippet der. Det der var rett og slett helt sinnssykt at den klarte å overleve, men utrolig fint at den klarte å være så heldig at den klarte liksom bare kjøre vekk alt det der. Herregud, hvor stygt det her kommer til å se hvis det har blitt en ulykke. Ok, samtidig der også, der er en forbikjøring rett i drille. Det tror jeg hadde så mye mulighet til å bare kjøre ned i kanten her heller. Herregud, jeg lurer på hvor fort egentlig bilene måtte ha kjørt. De må gå og krasje rett inn liksom. Men det er jo veldig, veldig skummelt å forbikjøre inn når det er snø på veien, samt is selvfølgelig. Ok, så da er vi her også. Skal vi se her nå. Oi, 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 der kom bilen. Oi, han kom i en forrykende fart også. Men, is der. Hvor stor interessen din for å beholde folkorta? Yes, da skjer det. Åh, så sett katt som er helt nederst her. Åh, hva som skjedde der nå da? Den fikk ikke jeg skje der. Og han overlevd. Han krasjet tydeligvis med trailerføren og overlevd med å kjøre. Der skjer vi det. Og der krasjet han. Og så datt han av. Under, rett under traleren. Åh, fy flate, jeg tenkte hvis han har. Åh, tenk deg sånn helt seriøst hvis han fyren her nå har kommet under dekket. Det har vært 6 bilhjul som han bare kjørte rett over den. Ok, nå er det faktisk HD og high definition også, kjempebra. Det gjør det litt annet bedre for meg å se. Ikke det er dårlig syn, men det er noe så. Kjære, han øker farta. Nå vet jeg helt på hva som er der. Ok, jeg stopper for det her, det kommer bra, men nå er jeg som er for å kjøpe venstre, han kommer sikkert ikke å se det. Der er, Daven, at de ikke gjør det mer forsiktig. Det blir jo på en måte en liten blindzone når de kommer liksom fra venstre siden, og det står en bil der til høyre, så blir det blindzone for passasjerene der, og skjønner jeg en gang. Jeg har nesten i minst kanskje å ha en bråbremse når jeg syklet, ikke syklet, men jeg gikk av sykkelen, og så gikk jeg over veien. Og så så jeg ikke den bilisten som var til venstre, for at det stod en bil til høyre der, den så ikke meg, og så har bråbremse han. Og så der er noen som skredde, og noen som har det utrolig, utrolig borte. At det ikke ble en kollisjon der, det er jeg veldig, veldig overrasket. Men så bra at det ikke ble det. Herregud, da bare kjører videre. Det skjedde ingenting. Ok, man må være veldig forsiktig når man kjører bilkjører i hvert fall. Ok, der står 2018 plutselig. Det står 2018. Ok, her er fremtiden, folkens. Her er fremtiden. Fortsatt i Russland. Der går det en fotgjenger, og de... Oi, ho! Herregud, hvor fort de kjører! Altså, jeg vet det, i Russland så har de ingen fartgrense på motorveien. De kan kjøre hvor fort de vil. Men herregud, at det virkelig går an å kjøre så fort de må ha litt den i vettelse, tenker jeg. Ok, oi, skjedde der da. Det der skjedde igjen. Du har blindvei, du ser ingenting til venstre, og så kjører de bare rett ned. Du ser ingenting. Det der er det som er superfarlig, men det er det som alltid bare stopper opp når du ser den bilen til venstre stopper opp for deg. Herregud. Se der da, er det GTA eller hva som skjer her nå, kompis? Herregud, er det Trevor ut på nye eventyr? Herregud, det der er fort, og det er enten noe med en utrolig, utrolig fatal krasj. Se her da, det er ikke en måte på hvordan denne fyren her leker GTA, og det er jo et mirakel at den bare kjører forbi dem også. Tyden har ment å skade noen i det hele tatt egentlig, eller prøve i alle fall. Jeg tror at den bare hadde lyst på å bare ha det utrolig fett og bare kjøre dritfort, noe som selvfølgelig er kjempeskummelt når de ikke har kontroll over bilen lenger. No, faktisk HD, oi, hva som skjer her nå, det skjer da? Skjer nesten ikke fotgjengeren? Fem minutter høyre nå. Jeg trodde jeg skal si noe i det hele tatt, da. Jeg trodde jeg skal gjøre det. Jeg trodde jeg har ingen rett til å si noe, for det der er jo bare helt klin kokos og helt sykt. Men hva som skjer nå, da? Nei. Ok, unnskyld, det stygte meg fordi, men herregud at det virkelig går an. Det kan ikke være måte på heller. De må jo ha litt av det vett i hodet sitt, da. Det skjer jo det der. Åh, det er ikke måte på død der, da. Nesten sammen. Jo, du må passe deg. Du kan ikke bare gå ut og se til høyre og venstre, og da er dette trær rett over bilen. Uff, herregud, det er kjæringen, det ble nesten å dreie. Yes, jeg er tilbake med en high definitions video. Spennende. Der da, det er veldig mange ulykker som nesten skjer om natten, merker jeg. Hva kommer til å skje? Kjente venstre, eller? Hva kommer til å skje nå? Der da, er det bussen som kjører litt for fort, eller hva som skjer? Jeg så ikke hva som var greia der, men i alle fall bare at han stoppet i alle fall. Veldig mange sånne dashboard-cam, for det er sånn interessant der. Oi, se der da. Det skjer de ikke, vet du. Og veldig mange er på når det er vinterstid. Det er veldig mange ulykker som skjer når det er vinter. Som sikkert skjer alle de her videoene dine som tatt opp på vinterstid. Ok, han kjører veldig fort. Forbikjører en trailer, en truck eller hva det var.
Og så kjører jeg den veldig fort, og du ser jo på det føret der at det er vanskelig, altså det er vanskelig. Der ser du det, ja, han der gjorde det riktig igjen. Han der gjorde det riktig, men kjørte til venstre, for at du så at han hadde kommet ut av kontroll, eller bilen hadde kommet ut av kontroll, og så svingte han til venstre. Da må han selvfølgelig svingte, eller da må han begge seg til venstre, ikke sant? Eller han svingte til høyre, og han svingte til venstre, så han kom seg livet vekk fra den skaden der. Ok, nå speeder han filmen her nå, så nå er det tydeligvis noe som skjer etter hvert her nå. Oi, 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 forbikjøring og rett over et fotgjengerfelt. Han klarte ikke å stoppe der, altså, herregud. Og han virkelig skulle kjøre forbi en der, når du ser at et fotgjengerfelt der, og det liksom er, ja, hva skal jeg si? Du ser jo at det der er ikke en pass for å kjøre forbi. Rettere sagt. Oi, se der da, på vinterføre igjen, krasja rett inn i, men ikke fått så fint da. Utrolig, utrolig, utrolig. Det tror jeg er fascinerende å se på sånn at det der går fint. Men, selvfølgelig, jeg ønsker ingen skade, jeg ønsker at ingen skal bli skadet altså, noe, på noen som helst måte i vintertrafikken. Men der ser dere, folkens, hvor fort det er å miste kontroll over biler, trallen, trucken, whatsoever, you name it, you know it, på vintersføre. Se der da, folk ser seg heller ikke over, det er kjempefarlig. Folkens, dere må se dere for, altså. Nå vet jeg at dere som ser på at dette ikke er omgjør dere, men sånn ellers så. Det er viktig at jeg sier det i alle fall, så er dere banker inn litt i vettet ved dere. Når dere i hvert fall ser videoen her, for da ser dere hvordan det kan gå. Og det er veldig, veldig fort gjort å gjøre noe feil. Det tar noen sekunder, og så ligger det ned, eller så det bort. Han her så seg ikke engang heller, ser dere, han her så seg ikke engang heller bak seg. Han sto sånn, og så han ikke bak seg, og så bare sånn, ja, nå kommer vi til bilen, og så gikk han over, og så kom det en bil bak igjen. Utrolig, utrolig farlig. Oi! Så her altså nesten tror noen har puttet på et filter på kameraen, yes. Men her så jeg jo nesten ingen verdens ting, jeg håper ikke det er sånn her å kjøre den bilen her nå. For det har vært livsfarlig i så fall. Men der og rett i midten kom bilene, begge bilene. Klart heldigvis å dodge den der. Excellente! Her også, han kunne egentlig ha kjørt. Oi, det er ikke lurt, hvis det er ikke lurt, det er ikke lurt! Hvorfor gjør du det der? Du må ikke springe opp der, vet du. Han kunne egentlig ha kjørt forbi, for at bussen der sto stille, og han blinket ikke den seg. Han kunne egentlig ha forbikjørt den bussen der. Men, det er bra at han gjorde det, for han sikkert kjørt på gutten. I don't know. Der ser dere da, der ser dere ikke hvor lett det er å bli kjørt ned. Herregud, så jo ikke at den gikk over hele, vet du. Jeg så det i alle fall ikke. Men når jeg ser på det her, så får jeg litt en sånn tilbakeblikk fra den siste. Dette er den sykeste videoen jeg har sett, for da var vi lokalisert i India. Det var en motorsykkel som hadde filmet, eller ikke motorsykkel, men det var en som satt på motorsykkel, som kjørte motorsykkel, som hadde filmet i India. Og det var ingen biler, bilene kom stormende, så det var rødt lys, men de kjørte uansett. Det var ingen som stoppet på det røde lyset når folk skulle gå over gangoverfeltet. Det var helt sykt, og det husker jeg. Så der da, oi, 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 Herregud, jeg hører jo bare folk hyle, og det er ikke måte på heller hvor skremt den der kommer til å være. Men det sier han altså, det er veldig, veldig forskjellig fra land til land. Og jeg er utrolig glad for at vi bor i Norge, spesielt at politiet går jo ikke engang med våpen her. Altså, folk blir jo drept i USA bare fordi det er tyggesmaket liksom. Så det er jeg jo utrolig glad for. Kanskje ikke akkurat bokstavtatt, ikke ta meg bokstavtatt på dere der, men dere forstår jo på en måte på hva jeg mener fra Spartan, ok. Men i alle fall, der er da videoen over. Håper virkelig du fant den underholdende, så hvis du gjorde det, så hadde jeg satt stor, stor pris på om du kunne ha lagt igjen en like der nede, og legge en kommentar i kommentarfeltet, så gjerne abonner kanalen din hvis du ikke har gjort det fra før av. Ellers så får du ta og følge meg på Facebook, du får ta og følge meg på Instagram, du får legge meg til på Snapchat. Så får du ha en riktig, fantastisk, fin dag videre. Så snakkes vi selvfølgelig i morgen med en ny video. Ha det bra!